Vi jo en virksomhet med flere virksomhetsområder. Vi har jo både skolen, vi har driftsavdeling med support, servicedesk, field services, og vi har det området jeg har ansvaret for, som da professionals. Det vikar, bemanning, rekruttering og konsulentutleie. Ønsker du å jobbe med IT, så kan vi skaffe de fleste arbeidsplasser. Jeg jobber mye med mennesker, jeg jobber med å finne de rette folka, med den rette kompetansen. Du kan jobbe med alt fra førstelinje servicedesk hos en stor kunde, internasjonal, nasjonal kunde. Da sitter du og mottar telefoner, jobber dispatch, løser saker. Det jo gjerne da jobber for de som nyutdannet her. Vi kommer rett fra fagskolen, prioriterer jo den. Fagskolen unik i den form at vi utdanner våre egne IT-konsulenter. De får en teoretisk utdannelse på skolen, samtidig som de da har mulighet til å få arbeidspraksis, enten gjennom vår egne interne driftsavdeling, servicedesken, eller mot kundene våre på professionals. Man trenger kompetanse, man trenger utdanning, man trenger arbeidserfaring. Så det klart at i et tøft arbeidsmarked, så det veldig positivt å ha den bakgrunnen fra Centric. Her får du utdanningen, her får du arbeidserfaringen, og her får du muligheten til å komme deg inn på arbeidsmarkedet via professionals. For studentene i Centric så ser det lyst ut.